likhet med Kristin Halvorsen så har ikke jeg helt kontroll over biologien og får håpe stemmen holder, selv om jeg holder på med epigenetikk, så kan ikke epigenetikken kontrollere alt. Så i går kveld så la jeg meg litt under teppet for å bli litt bedre, og da kom Schrödingers katt på TV. Og der var temaet nettopp epigenetikk, og at du kan arve epigenetiske uttrykk. Og at for eksempel traumer kan arves. Nå skal NRK ha det at de var, vi sa at det kan være sånn, men det danner et inntrykk om at epigenetikken faktisk medfører at vi vet at dette kan skje. Så jeg kastet vekk pleddet og satte meg ned med PC-en og måtte forandre litt på dette her. Og, det som jeg skal fortelle dere i dag, det er ikke selv om jeg jobber med genetisk imprinting, som, som er en epigenetisk prosess, så skal jeg ikke snakke mye om det. Jeg skal heller snakke om hva epigenetikk er og hva det betyr, hva det gjør, hvilke mekanismer som er involvert, og hvilke kriterier vi har for å bedømme om det vi observerer faktisk er epigenetisk arv. For eksempel hadde vi nå nylig i høst har det vært en faktisk debatt i veldig mange land, europeiske land, også i USA, om funn som dette her, om faktisk traumer kan arves. Og her dreier det seg da om etterkommere fra Holocaust, hvor da første generasjon da også har viser tegn på traumer som dere kanskje så på også på Schrödingers katt i går, hvis dere så det. Og jeg håper at i løpet av de minuttene jeg har her nå, at dere da vil være bedre rustet til å kunne bedømme sånne innspill, om det faktisk er epigenetisk arv eller ikke. Det er generelt mye fokus på ordet epigenetikk og hva epigenetikk kan hjelpe oss med. Her er to titelbilder fra to sentrale opinionsdannere i Europa, Time og Der Spiegel. Og de sier det at Spiegel sier seieren over genene, klokere, sunnere, lykkeligere, hvordan vi kan overliste arvematerialet vårt. Hvorfor ikke DNA ditt, altså ikke DNA ditt, er din skjebne, altså determinisme i gener. Nå greier jeg ikke å lese det her, men det sier noe om hvordan epigenetikken kan forandre og gjøre oss i stand til å endre det som ligger i arvematerialet vårt. Så hva er egentlig epigenetikk? Så epi, det har med epigenetikk å gjøre, og epi betyr over eller utover eller ytre genetikk. Så det er noe som ligger over gennivået, som er DNA. Og kanskje den enkleste definisjonen er arvelige forandringer i genetrykk som ikke er forårsaket av endringer i DNA-sekvensen. Så jeg vil ta et lite skritt tilbake, ikke så langt tilbake som forrige foredragsholder, men noen år tilbake, og fra vi begynte å fundere på ting, så har vi observert og sett at avkommet vårt ligner på oss, og ligner på besteforeldre eller oldeforeldre. Og egenskaper går i arv, utseende eller egenskaper, eller det nedarves mellom generasjoner. Det har vært fremherskende at dette skjer, og men man har ikke hatt noe særlig god forklaring på det. Det har vært veldig mange teorier, og opinionsdannere i samfunnet. Her er det en karikatur fra 1850-tallet som heter Den nye nesen. Her er det, mor har egentlig ingen nese, far har en kraftig nese, men her kommer det da en ny nese. Det var kanskje vanskelig å forstå, forstå for de som tenkte at her kommer det litt fra mor og litt fra far, men dette er da tydelig noe helt annet. Man hadde, og spesielt viktig for epigenetikere, man hadde ikke en helt klar oppfatning av sammenhengen, altså hvordan ting arves, eller hvilke egenskaper som nedarves. Og dette er egentlig en, ser her faren, den stolte faren, A Chip of the Old Block, fra samme periode, 1832, tror jeg, hvor da også vi ser en må si at dette er en ervervet egenskap, som da man
kanskje, kanskje dette var humoristisk ment, men at det, det kommenterer vel til noe I samfunnet om at ervervede egenskaper går I arv. Fram til, til midten av 1800-tallet så var arvelighetsteorien preget av gresk tenkning, som, som grovt sagt tenkte det at det som arvet ble arvet videre, det hadde bidrag fra alle kroppsdeler, så det var det kom noe fra alle kroppsdeler og, og ble da til beført sammen under under forplantningen. Dette da til motsetning til, til den teorien som vi støtter oss til nå, som, som, som sier at vi har spesifikke kjønnsceller som adskilt fra somatiske celler, også resten av kroppen. Dere har sikkert hørt om Lamarck, og Lamarck og lamarckistene mente at ervervede egenskaper gikk I arv. Lamarck var en utmerket evolusjonsbiolog, men han dessverre blitt kjent for denne ene teorien, som kort sagt kanskje sier det at man kan erverve seg en egenskap, en giraff som strekker seg mot et høyt tre. Etter hvert så vil giraffen da over generasjoner få lengre og lengre hals fordi den erverver seg denne egenskapen, fordi den strekker seg etter den. Weismann og flere med han motbeviste den hypotesen. Dette er kanskje det mest kjente eksperimentet, kanskje ikke det mest banebrytende, men det han gjorde var at han kutta av halen på mus og kryssa de med hverandre og fortsatte med dette her I 23 generasjoner. Og det han så, det var det at ingen av musene fikk kortere hale eller manglet hale. Så at denne ervervede, ekstreme ervervede egenskapen da, gikk ikke arv. Og Weismanns prinsipp da at det en barriere, det en skille mellom kjønnsceller og soma, altså mellom ja, kjønnscellene og, og, og resten av, av kroppen vår. Darwin kom på banen og, og skapte moderne evolusjonsteori og, og sier at seleksjon skjer på, på basis av genetisk variasjon, og de, de variantene som best tilpasset, de, de vil overleve. Så her har du da Lamarck sin, sin strekk, strekkhals, og, og her har du da Darwin, hvor du har en variasjon her. Ikke sant? Du har en lang en, du har en mellom en og en liten en. Og I neste generasjon så den lille kanskje borte, for den rekker ikke opp. Og hvis vi, du blir selektert på den med den lange halsen. Jeg ikke evolusjonsbiolog, så nå sier jeg sikkert noe feil. Nå, Glenn Petter sitter her rett foran her, men det må jeg leve med. Så begynte det å gå kjapt, og, og vi fikk det jeg kalte arven etter Mendel. Vi fikk genetikken og, og sammenhengen mellom genetikken og kromosomene, og vi fikk en, den nye syntesen mellom, som Glenn også var inne på, med syntesen mellom Darwin og, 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 og arvelæren. Og vi fikk det såkalte sentrale dogme, så hvor DNA arvemateriale, og DNA lager RNA, lager protein. Så går spolet raskt fremover, og vi kommer inn I sekvenseringstidsalderen, og vi har allerede hørt at det gikk kjempefort. Det tok 10 år her nede å sekvensere et human genom. Her sånn, for 10 år siden, så tok det 1 dag å sekvensere et human genom. Nå tar det 10 minutter. Så når jeg står og snakker her, så kan jeg bli sekvensert 3 ganger. Når man da fikk sekvensert masse humane genomer, og det som ble sagt her ved forrige foredragsholder, at det vanlig I USA, så vi har sekvensert veldig mange humane genomer for å finne sykdommer og så videre. Men det vi ser at når vi ser på den genetiske variasjonen, så kan vi ikke forklare alle de trekkene vi ser, eller sykdommene vi ser. Sånn at genotypen kan ikke forklare fenotypen. Og dette blir ofte referert til som den manglende arveligheten. The missing heritability. Og en av forklaringsmodellene for the missing heritability epigenetikk. En av de tingene som foreslått, og det helt sikkert også en del av det. Her har vi to... dette noe jeg lagde for en... jeg tror dette et foredrag for tannleger, derfor så det fokus på tenner på denne og neste slide. Her ser det, de har identisk fenotype, de tvillinger, og de har mistet samme tann, ikke sant? Det her. Identisk fenotype, og de har identisk genotype, så det ikke noe å ikke forstå her, egentlig.
På neste så det veldig forskjellig fenotype, men fortsatt samme DNA-sekvens, så hva det som fører til at vi da får en forskjellig fenotype når genotypen identisk. Så kan du si at en av disse har ikke pusset tennene sine eller noe sånt, men det ikke det jeg vil frem til her. De skal ha en forskjellig fenotype og har holdt på med det samme. Kan jo skyldes miljø, men det kan også være epigenetiske forandringer. Og tvillingforskning har blitt veldig populært innen epigenetisk forskning, for der har man genetisk identiske genomer i monozygotiske tvillinger, sånn som disse her. Men likevel så kan det være litt forskjellig, ikke sant? Disse to her er jo det en veldig stor forskjell på størrelsen her, og disse her kan også ha holdt på med forskjellige ting i oppveksten, som gjør at den ene ser kanskje mer attraktiv ut enn den andre, ettersom hva slags preferanse man har. Uansett kan man si at den ene har trent mer, men også det er noe med, at det er noe med interessen, og noe som gjør at den ene blir annerledes, selv om de er identisk. Det kan man også se på med å bruke molekylærgenetiske markører, og se på, her det to kromosomer, hvor man da merker den ene epigenetiske modifikasjoner med rødt hos den ene tvillingen og med grønt hos den andre tvillingen. Og hvis det likt, rødt og grønt blir gult. Så her i unge, 3 år gamle tvillinger, monozygotiske tvillinger, så blir det gult. Det ganske likt. Det noen forskjeller, men det ganske likt. Men hvis vi ser 47 år senere, så ser vi at det store forskjeller. De har blitt preget epigenetisk gjennom livet. Ok, så går tilbake til spørsmålet, hva epigenetikk? Vi nevnte definisjonen her i sted. Og jeg vil gå tilbake litt en gang til, for dette er en moderne versjon av definisjonen av epigenetikk. Arvelig forandring i genuttrykk, som ikke ligger i DNA-sekvensen, men selve ordet epigenetikk ble egentlig oppfunnet, eller ble brukt første gang av Conrad Waddington, som snakket om epigenese og såkalt epigenetisk landskap. Og Waddington hadde en god venn, John Piper, som var maler, og han malte mange illustrasjoner til Waddingtons teorier. Så dette her det epigenetiske landskapet, daler som fører nedover. Og det som Waddington sa i sin, eller det hans epigenese innebar, det var det at en celle spesifiseres akkurat som en kule ruller nedover og kan ta forskjellige veivalg. Så at cellen blir spesifisert ettersom den ruller nedover en dal, så går den nedover her, så kan den ikke ta dette valget lenger og bli disse cellene her nede, men den kan bare bli for eksempel hudcelle eller blodcelle. Så det er en endring i potensial i en celle, forårsaket av samspill mellom gener og miljø. Det var starten på det hele, Waddington i 42, sentral i den nye syntesen. Så kom Nanny, som var veldig tidlig ute med å si det, at other devices, epigenetic systems, regulate the expression of the genetically determined potential. Så det noe over genene som kan styre potensialet til genene. Egentlig en veldig uttalelse veldig forut for sin tid. Så ble epigenetikken og definisjonene drevet videre av kjente størrelser som Robin Holiday og Riggs. Og den mest kontemporære definisjonen kanskje at det mitotiske og meiotiske arvelige forandringer i genfunksjon. Altså hvordan gener uttrykt, som ikke kan forklares med forandring i DNA-sekvens. Ja, så dette er definisjonen. Og en stabilt nedarvet fenotype, som ikke skyldes forandring i DNA-sekvensen. Og dette kan man faktisk finne i naturen. Og dette eksempelet her er torskemunn, eller toadflax på
på engelsk. For dette den vanlige formen av torskemunn på blomsten, og her har du da en såkalt pelagisk form, altså en mutant, som nedarver stabilt. Og denne, dette utseende her har blitt vist senere at det skyldes en epigenetisk forandring, som vi skal komme tilbake til senere. Epigenetikken er ikke bare arv mellom generasjoner, og det er viktig å ta med seg, fordi det som blir fokus på i media nå for tiden er egentlig sånne oppslag som jeg viste helt på begynnelsen, hvor man da har nedarving av ganske spektakulære egenskaper eller opplevelser eller sinnstilstander. Der hvor kanskje epigenetikken spiller en størst rolle er i en celle, uten at den deler seg, men at epigenetikken faktisk instruerer den cella og gir den en slags terminal form eller terminal funksjon, for eksempel en nervecelle. Den deler seg ikke, den oppstår, og den utvikler seg og blir til noe til en tilstand da. Epigenetikk er nok også veldig viktig i slik spesifisering. Så har vi epigenetikk mellom celler, generasjoner av celler, hvor en celle da deler seg mitotisk, så en celle blir til to, hvor du da kan nedarve et sånt mønster som har blitt preget på DNA i cellen, sånn at det er sånn at etterkommercellerne blir det samme. Vi kan tenke på Waddingtons epigenetiske landskap. Når du først går ned en dal, så har den fått denne epigenetiske pregningen. Den kan ikke bli til alt. Den har fått den har blitt determinert på en viss grad. Så dette er det som vi kaller B her. Mitotisk arv mellom celler. Og så har man da kjønnsceller og arv, og befruktning og arv mellom generasjoner. Hvor da epigenetikken kan eller ikke kan gå gjennom meiosen. Og det er viktig å ta med seg at epigenetikk er både i en celle som ikke deler seg, den er i celler som deler seg med mitotiske delinger, og i celler som undergår meiose og går videre i forplantning og danner nye generasjoner. Epigenetikken er alt dette her. Det er ikke bare et såkalt transgenerasjonal arv. Nå vil jeg gå litt inn på epigenetiske mekanismer. Hva egentlig disse epigenetiske merkene er for noen ting. Og på grunn av tida så må jeg nok kanskje være litt kjapp, skjønner jeg. Det viktigste å merke seg er at det er to hovedkomponenter her. Vi har preging direkte av DNA, så dette her er to baser i DNA-tråden, og så kan vi ha metylering direkte av DNA. Vi kan også ha, som vi vil se snart, preging eller modifisering av noe som heter histonhaler, som er proteinkomplekser som DNA er snurret opp på. Disse to er de to hovedmekanismene for genetisk merking. Så det er DNA, direkte preging av DNA, eller preging av det som DNA sitter på, histonene. Så dette kan dere sikkert. DNA er organisert i kromatin. Vi har DNA-tråden, og så har vi histoner, forskjellige typer histoner, og disse settes sammen til en såkalt oktamer. To av disse og to av disse. Og så snurres DNA rundt dette her. Og det kaller vi da et nukleosom. Vi kan se det her på denne skissen her, at du har først DNA-heliksen, og så har du da DNA-heliksen som er her, snurret rundt nukleosomer som en sånn perle på en snor. Denne strukturen her, den foldes da videre opp til en mye tettere struktur, og disse tettere strukturen foldes da opp til enda tettere strukturer, og til slutt så får man da kanskje den mest ekstreme formen for kromatinpakking, som er da kromosomer som bare skjer når celler deler seg, mitose eller meiose.
Hørte jeg det? Så disse nukleosomene da, disse her, med DNA rundt seg. Hvis vi kan se på liksom hva slags gener det er hva slags type gener det er som, og hva slags genomisk område det er som følger med disse nukleosomene. Og det ikke viktig å se på alt her, men det viktigste at tettheten på nukleosomene det varierer hvis man ser på hele genomet. Så noen steder så er det veldig tett, andre steder så er det ikke tett i det hele tatt. Det vi ser at de stedene hvor det ikke er tett, da, hvor det er en åpen struktur, det er for eksempel proteinkodende gener, det er bindeseter for transkripsjonsfaktorer, og så er det ribosom og tRNA som vi trenger for å lage nye proteiner og transkripter som blir til proteiner. Og så har vi noen regioner som har lav tetthet, og de kaller vi gjerne for heterokromatiske områder. Det som er tettest her, det er, der står det sentromer, og det er det som Glenn snakket om et sted, hvor er det, som er det et kompakt punkt på kromosomet som brukes til å trekke fra hverandre kromosomene. Vi kan se disse forskjellige typene kromatin i et transkripsjonselektronmikroskop. Så her ser vi heterokromatin, er det svarte, det er veldig tett pakka, mens det andre her som er lyst, dette er inne i kjernen alt sammen, det andre her som er lyst, det er eukromatin. Så epigenetikk er egentlig kromatindynamikk. Så det er det å pakke sammen DNA, eller å pakke ut, eller pakke opp DNA. Og ser her det samme igjen, ifra DNA, så blir det pakket tettere og tettere og tettere og tettere, helt til du får en tett struktur som et kromosom. Så graden av pakking gir da tilgjengeligheten til DNA, og dette er da en måte å regulere genuttrykk på, hvordan genet blir skudd av og på. Sånn at det gen som ligger her nede, det er helt fritt til å bli brukt og til å bli uttrykt, mens det gen som ligger oppi her, det vil være blokkert. Også de faktorene som trengs, de kommer ikke til. Litt om DNA-metylering, den ene mekanismen av to som vi har for epigenetiske merker. Så cytosin er en av basene i ATCG, ikke sant? Cytosin. Og denne cytosinen kan metyleres her sånn. Og det er et epigenetisk merke. Det kan skje på to måter. Enten så har vi noe som heter nymetylering, hvor et genom her sånn, som her har vi en C, og det under replikasjonen så skjer det ikke noe med den C-en, men det, plutselig så blir den metylert, så det er en ny metylering, altså det skjer et enzym som setter den på. Vi kan også ha såkalt vedlikeholdsmetylering, hvor vi har da metylering her allerede. Og så har vi replikasjon, hvor da det ikke er i den nydannende tråden, så vil det ikke være metylering på nydannende tråden. Så har vi da et vedlikeholdsenzym som setter på metylering her sånn. Da er det sånn at denne her kan da gå inn hit, ikke sant, og vedlikeholdes. Så dette gjør at dette fortsetter via mitotisk replikasjon. Når det gjelder arv via meiose, så er det i hvert fall i pattedyr litt problematisk å tenke seg utstrakt arv av slike epigenetiske merker. For det som skjer under dannelse av kjønnscellen, så her har du metyleringsgraden, her er den høy, her er den lav. Det som skjer er at under dannelse av kjønnscellen så blir alt slettet. Det blir tatt helt vekk, så blir det satt på igjen i både hunden og han. Vi vet ikke helt hvordan det blir satt på spesifikt, men det blir satt på igjen. Men i hvert fall så blir de merkene som er der, de blir tatt vekk. Så det setter noen helt klare begrensninger for epigenetisk arv mellom generasjoner i dyr. Mens i planter derimot, så slettes ikke denne DNA-metyleringen. Det fører til at vi kanskje finner sånne ting som denne pelagriske torskemunnen. Det andre viktige merket, det er histonmodifisering. Det er sånn at for at transkripsjonen skal kunne initieres på DNA, så må histonoktameren må flyttes vekk. Så transkripsjonsapparatet her får ikke plass, det kommer ikke ned. Så man må faktisk flytte ut en sånn oktamer, sånn at den kan få plass. Og dette her skjer ved hjelp av såkalte kromatinmodelleringskomplekser. Det er store proteinapparater som tar tak i kromatinet, og så bare kaster ut noen nukleosomer sånn at transkripsjonsfaktorene kan binde og lage gener, eller lage transkripter.
på disse, disse på disse her sånn, på disse nukleosomene, histonene I disse nukleosomene som DNA sitter rundt, så det noen haler som stikker ut. Halene på proteinene, det aminosyrehaler. Og disse aminosyrene på disse halene her, de kan modifiseres, og det en massevis av modifikasjoner som kan skje her. Vi kan ha acetylering, det de røde, de kan acetyleres. De kan metyleres, det de grønne her. Og de kan fosforileres, og de kan også modifiseres på veldig mange andre måter. Og disse forskjellige modifikasjonene, da, de utgjør en kode som definerer pakkingsgraden på, og tilgjengeligheten til DNA. Så for eksempel så denne, hvis vi har da her en metylering av denne gule fireren her, og den gule 36-aminosyren her, så betyr det på. Hvis vi har en metylering av denne nieren her, nummer 9 og nummer 27, så betyr det av. Så det en helt spesifikk kode, og den kan leses og gir da helt spesifikke et helt spesifikt resultat på transkripsjonen I over et gen. Så her genet, og her ser vi liksom hva slags effekt. Her ser vi hvordan det modifisert, og her ser vi effekten. Så dette har negativ effekt, positiv effekt, både negativ og positiv. Veldig mange effekter. Så det en balanse mellom mange forskjellige typer modifikasjoner. Det som skjer at disse modifikasjonene bindes av såkalte leseproteiner, som bare binder til dem. Og disse leseproteinene kan også ha kombinasjoner av forskjellige typer leseverktøy, så de kan lese to like eller to forskjellige. Og disse lesermodulene ja, igjen knyttet til disse kromatinmoduleringskompleksene. Så når du får da en sånn modifikasjon, så leses den, og så kommer disse store kompleksene og flytter nukleosomene sånn at kromatinet blir tilgjengelig og kan transkriberes. Dette et sammendrag av alle disse mekanismene, hvor vi har både skriveproteiner og proteiner som kan viske det ut igjen, ta det vekk igjen. Og siden vi nå har litt dårlig tid, så må dere rett og slett kjøpe boka av Mendels arv for å få se denne figuren her lenger enn nå. Jeg skal bare si noen ord om arveligheten til epigenetiske modifikasjoner. Jeg snakket om torskemunn. Det en epigenetisk forandring som skyldes denne fenotypen, så det ikke noen forandring I DNA, det metylering. Og den har vært vist og I hvert fall til dels vært vist den ble beskrevet allerede av Goethe, men sånn, med molekylære midler så har den bare blitt vist å være stabil I kanskje 10 generasjoner. Men den 11. generasjonen går nå. Vi har også andre I modellplanta Arabidopsis, så har vi forskjellige gener som har såkalt epialeler. Og i denne planta så det et gen som heter Superman, som gjør at vi får for mange pollenbærer hvis det muteres. Vi kan få en epimutasjon i dette Superman-genet som kalles Clark Kent, og den har akkurat samme fenotype. For mange pollenbærere. Og i Clark Kent så ikke DNA endret. Det bare metylering som endres. Det som litt pussig at man kan også finne andre mutasjoner som ikke har det med dette å gjøre. De lette etter det, og da fant de en mutasjon som de kalte kryptonitt. Og den kommer sammen med Superman, eller med Clark Kent, så da går den tilbake til å være vanlig vildtype. Og det pussige her at den her kryptonitten faktisk et enzym som modifiserer histonhaler. Så det viser at DNA-metylering og histonmodifisering henger sammen. Ja, jeg tror jeg hopper over dette her, og dette har jeg snakket litt om. Så I mus så kan vi helt klart gi epigenetisk arv over I hvert fall to generasjoner ved å endre dieten. Og vi kan se en forskjell på fenotypen, og vi kan også se forskjeller I genotypen, at det skjer metylering på de genene som forårsaker at vi får flere brune mus her enn vi får I det andre eksempelet. Og det som det fôres med her rett og slett folsyre, som vi vet at det brukes for eksempel under graviditet, og det klart at folsyre har den effekten at det gir flere metylgrupper, eller det sørger for at metyleringen tilstrekkelig under graviditeten. Og det gir helt klart en effekt,
ser her at disse er mye større enn disse her, og dette er en epigenetisk effekt, men den varer bare I to generasjoner. Så det slutt. Og for at vi skal kalle noe faktisk transgenerasjonell arv, så må vi ta inn I bildet at når vi eksponerer en mor så har hun, som gravid, så har hun da et foster, og inni det fosteret så har du også kjønnscellene til barna til fosteret, kan du si da. Så du har faktisk tre generasjoner som du eksponerer samtidig. Så to generasjoner du eksponerer samtidig, for å bevise epigenetisk arv, så må man faktisk gå helt til den tredje generasjonen og lete etter effekter der. På farsiden så må man gå I andre generasjon. Så hvis du tenker på det, og tenker på dette som da første generasjon, så betyr det at vi kan ikke faktisk si at dette med sikkerhet skyldes epigenetisk arv. Og det også veldig mange studier som summeres opp her, som jeg ikke går inn I, men som viser at man har en effekt over generasjoner, men man kommer aldri så langt at man faktisk kan bevise at det der overføres stabilt over veldig mange generasjoner. Og nå får jeg så mange blikk her at jeg sier takk for meg.